velger ikke familien din. Jeg er Jørgen Høysberg Nilsen. Jeg spiller en av hovedrollene i Vegas. Det er en spillefilm som kommer ut 25. september. Hei. Jeg trodde de sov. Michelle. Thomas, han er en gutt på 16 år som har veldig mye ansvar i forhold til sin alder. Og så hender det en ting i familien hans, hjemmet sitt, som gjør at han ikke kan bo hjemme lenger. Og blir da hentet av barnevernet og skilt fra sin lillebror. Det har nesten aldri skjedd før. Du kan ikke si nesten. Du må si det har aldri skjedd før. Punktum. Det har aldri skjedd før. Punktum. Du må ikke si punktum. Det kan du tenke. Jeg har sett Vegas nå, og jeg synes den var veldig, veldig rørende. En veldig fin film. Jeg har tenkt sikkert 1000 ganger oppi hodet mitt hvordan jeg trodde den kom til å bli. Men den er helt forskjellig i forhold til sånn som jeg hadde tenkt. Og mye bedre enn sånn som jeg hadde tenkt. Det kan bli fint her. Kult. Det er i hvert fall tørt. Det er jo ikke vann her, da. Det er jo det han sier.